Det urettferdig. Den setningen kommer vanligvis ganske tidlig inn i et barns vokabular, og den brukes gjerne ikke så rent sjelden. Senere i livet forandrer vi gjerne uttrykksmåte, men irritasjonen over urettferdighet følger oss fra vugge til grav. Fordi å tåle urett sitter langt inne. Og aller lettest legger vi merke til den uretten som rammer oss selv. For vi har en innebygd autopilot til å ville kjempe for vår egen rett. Og når rettferdighetssansen kicker inn, så har Bibelen to viktige meldinger. Den første meldingen, det er en nok så tøff diagnose. Det er ikke en rettferdig, nei, ikke en eneste. Det er ikke en som er forstandig, det er ikke en som søker Gud. De har alle bøyd av, alle er de blitt fordervet. Det er ingen som gjør godt, nei, ikke en eneste, står det i Romerbrevet 3, 11-12. Alle er i samme båt. Og siden ingen klarer å leve ut rettferdighet fullt og helt, så blir det i løpet av livet også gjort urett mot enhver av oss. Du er en del av problemet. Og det er jeg også. Den andre meldingen er en frigjørende løsning. For nå er Guds rettferdighet blitt åpenbart, står det senere i samme kapittel. Og det er Guds rettferdighet ved tro på Jesus Kristus til alle og over alle som tror. For det er ingen forskjell, for alle har synda og mangler Guds herlighet. Men de blir rettferdiggjort, ufortjent, av hans nåde ved forløsningen, den som er i Kristus Jesus. Ham stilte Gud fram som et soningssted ved troen i hans blod for å vise sin rettferdighet. For Gud i sin tålmodighet hadde båret over med de synder som tidligere var gjort. Slik ville han vise sin rettferdighet i den tiden som er nå, så han kunne være rettferdig og gjøre rettferdig den som har troen på Jesus. Innenfor Gud blir vi tilregnet rettferdighet på grunn av Jesus sin rettferdighet. Han har tatt straffen vi burde hatt for vår urettferdighet. Og ikke bare tilgir han deg når du kommer til han. Han oppdaterer statusen din innenfor Gud fra urettferdig til rettferdig. Og så kan du ha fellesskap med Gud for alltid. Det samme tilbudet gjelder alle mennesker, også de som har gjort deg urett. Derfor så sier Jesus at vi skal tilgi våre skyldnere. Og når begge de meldingene går inn i bevisstheten hos oss, så kan frykten bli at selvfokusert irritasjon over urett blir gjort om til kampvilje mot urett med blikket rettet utover. Den endringen kan resultere i at du får øye på litt mer av den planen og det kallet Gud har for livet ditt. For Bibelen sier nemlig det at Guds rike består i rettferdighet, glede og fred. Så det å være en som kjemper for rettferdighet og utbrer rettferdighet, det er et av kjennetegnene på de som lever med Jesus som sin konge.